Hei, Sveis. Nå er jeg bakse, sier jeg her. Hallo, unnskyld meg, men jeg døper litt. Jeg helt utslitt. Utslitt? Du, ja, det kan du bedre. Det er slapp om. Du sier du må jobbe og slite. Og Kjell? Nei, han er hjemme. Han kunne ikke slippe fra. Nei, han orka vel ikke? Det er Valborg, vet du. Ja, du kjenner deg, Valborg. Du er ikke til å styre lenger nå. Ja, hva kjører du? Ja, et øyeblikk. Ja, det er hvertfall du skal si i gang. Og pokkeren også. Og så virkelig unnskyld, Egon. Ja, det var litt en velkomst. Her har jeg sittet inne lenger enn noen gang før. Jeg tror i hvert fall det var Sanna. Hei, hva er du, Sanna? Det er ikke en kjell, dette. Rolig nå. Den var fløttet, ser du. Fløttet? Ja, det er der man ser, ikke har fått noen til å møte deg. Og Valborg har regjert som en general hele uka. Du må fløtte inn i Høyblokk. Høyblokk? Bildet må se å få litt orden her, altså. Og så må man bytte jord på potteplantene, men det er vel best at jeg gjør, tenker jeg. Jeg har jo grønne fingre, jeg sier søsteren min. Henger på fire uer, altså, når man skal være en liten eller igjen. Du, og så må du henge opp taklampa. Morgen, jeg kommer til å være godt at du kom, altså, for her er det tusen ting å gjøre. Kjell, han har jo ti tommeltotter, da. Nå skal jeg hente ham med spiket til deg, så kan du begynne å henge opp bildene. Ja, men alvorlig talt, det var bare Egon er nødt til å flere ut, jo. Ja, vi må jo ønske en skikkelig velkommen. Ja, vi må jo ta tid i en liten øl. Nå som vi har så mye å gjøre, da. Valborg har vi flere av bestandig, jo. Ja, altså, kan dere ta dere fem minutter, ja, men pass på tiden. Hei, Kjell. Så du det, Kjell? Som du ser, så har det skjedd disse forandringer mens du har sittet inne, Egon. Har muligens lagt merke til at vi har flyttet. Og denne anledningen er vi nødt til å legge om livet vårt og se litt annerledes på allting. Og da må vi se å få alt i orden her, og da må ikke dere bare sitte der og henge. Sånn. Vær så god. Vær så god. Og takk for det. Måte så. Helt ordentlig, forlåt. Kunne jeg få et glass? Hva for noe? Et glass. Jeg liker nemlig å drikke øl av glass. Jo, selvfølgelig det. Har dere arvet, eller? Nei, hvordan det? Nei, dere har gjort et vellykket på egen hånd, da, kanskje. Nei, absolutt ikke. Nei. Nei, dette er jo ikke noe å få tak i bare å pante to flasker. Å nei, da. Denne leiligheten er blitt trøkket på, så å si. Vi skal omplasseres. Omplasseres? Hva mener du med det? Ja, kåken som vi bodde i reid dem over huet vårt. Hele strøket skulle kondemneres. Og så havner vi her. Jeg har ikke løftet en finger, jeg. Nei. Manuelt arbeid har jo ikke vært din styrke. Vi har ikke snakket om å løfte manualet, jeg. Slapp av, flytt løp, bare hør på det du gjør. Vær så god. Ja, skål da. Skål. Skål. Det er helt makt å se deg, Egon. Velkommen ut, Egon. Jeg skal sitte tett i disse gardinene, og det kan dere gjøre mens dere sitter og later dere. Bare sett i gang. Kjell vet hvordan det skal gjøres. Stol på meg. Akkurat som i gamle dager. Nesten. Det var ikke meningen at du skulle sitte der hele dagen, altså. Men før du blir for husvaren, Egon, så kan du ikke så godt få greie beskjed med en gang. Og det er at for fremtiden så akter vi ikke å befatte oss med kriminelle ulovligheter og den slags. Passer liksom inn i strøket her, hvis du skjønner hva jeg mener. Det er det en kjell jeg må gjøre nå, det er å få orden på økonomien vår. Så jeg gjør vi bare sånn som alle andre folk gjør. Låne litt her og låne litt der, og på den måten så blir vi akseptable. Bra, Valborg! Jeg visste det. Du er den eneste som skjønner noe av dette. De to pappskallene der, dem forstår jo ikke noe, ikke sant? Han har skjedd rett i gang. Ja, dem to, dem tror fremdeles at det eneste som betyr noe, det er vekslepenger og smånaskerier. Men nei, ulovlige forbrytelser, det lønner seg ikke lenger. Vi må holde oss til dem lovlige. Men det skjønner jo ikke dem to. Men det forstår du, Valborg. Jo, jeg... Ja, vi skal stjæle penger. Vi skal låne dem. Og de pengene skal vi investere sånn at dem vokser og formerer seg og skaper orden i vår økonomi. Det er det min plan går på. Det var flott, Egon. Det er sånn skal du skjønne at du skal være med, Kjell. Nei, jeg må fort med at jeg skal møte søsteren min. Vi skal kjøpe barnevogn. Ikke glem å henge opp bildene, Kjell. Men hvordan greide du det? Det var manipulasjon. Manipulasjon? Manipulasjon. Denne gangen så delte jeg selv med en sivil økonom, Kant Økbrokk Larsen. Og han fikk meg til å forstå hvilke muligheter som finnes i vår moderne tid. Ja, hvordan da? Vi må skaffe oss kontrollen over et firma. Firma? Ja, et aksjeselskap. Men det er etter enn du tror. Det er bare å få aksjemajoriteten, og så kontrollerer vi selskapet. Ja, det er klart det, men det er å få et firma her, ja.
Sten og strøm. Sten og strøm? Og sten og strøm. Sten og strøm, det Isak Team Finans, et holdingsselskap. Holdingsselskap, det for? Det et selskap som andre selskaper. Ja, det for eksempel Drøbak Dokk, Kjømme Skipsverft, Grolands Livfabrikk, Norske Festraketter, og så selv Sten og strøm. Jøss, det litt av en sværing, altså. Ja, Team Finans, det det største norske selskapet i sitt slag. Team Finans har kontor i 5. etasje, i samme bygning som forbruker ombudsmannen, var derfor meget strengt bevåttet på grunn av attentatfaren. Regnskapet vi skal ta i et prinskap på direktørens private kontor. Ja, det begynner jo å minne om godt gammeldags skudd, eller Egon? Jeg synes du sa at dette var lovlig, ja. Det eneste som ulovlig i denne saken, det å skjule det ordentlige regnskapet. Skal de spise i dag? Jeg vil ikke forstyrres. Nei, bevares. Hva det nå, da? Telefonen. Det hørte jeg også. Hallo? Hallo? Hallo, er det noe? Hva henger det? Det var vel feil nummer igjen? Ikke vær frekk. Ja, da går jeg altså i møte. Velbekomme. Jeg forstår ikke hva du mener. Nei.
Amelia, ja, et øyeblikk, da skal jeg hente det. Du, det er telefonen der borte hos meg. Et mannebein. Kan du ikke be om å ringe hit, da? Nei, han står i en kiosk, han har ikke flere kronestykker, sier han. At ikke kan si hvem de er. Tid, noe så spennende. Det er ekstra spenning når du er ute etter, må du bare si fra. Du, som er like spennende som fjernsynet på lørdagskvelden. Du er genial, Egon. Kom igjen, da. Bare si oss hva vi skal gjøre for noe. Ja, vi skal kjøre ned til aksjemegleren vår. Så tar vi råd på annonser. Nei, vi skal ha ordnet opp i vår fremtidige økonomi. Ja, det var det han alvor skal, var ikke det? Jo, stemmer. Ja, nå går jeg for å møte Hansen. Det er han som er i stedet for Brokk Larsen, som jeg delte serien med. Det kommer til å ta tid. Men Egon, synes du ikke at vi... Det er bedre at vi blir med, ja. Ikke tale om dette er et meglerkontor. Jeg kan ikke ta med øvel som helst. Jeg vil, men hørne her, det er jo akkurat nå den pleier å ta råd på deg, Egon. Takk, det klarer seg. Vi er ikke akkurat noe hvem som helst heller. Nei, vi er jo kompanjonger, ikke sant? Det er mer demokratisk. All right, kom igjen da, så skal dere få se. Og navnet var Olsen. Egon Olsen. Skal vi se fra Brokk Larsen? Ja, vi har nettopp tilbrakt en del måneder sammen, med ikke behagelig bekjennskap. Hva det deg som da? Brokk Larsen sa at som takk for visse papirer, jeg har tenkt å overlevere dem, så vil de hjelpe oss med å etablere en del selskaper, samt overlate oss aksjekapitalen i et meget bestemt firma. Og hvilke firma var det så de hadde bestemt dem for det? Sten og Strøm. Virkelig, Sten og Strøm. Og hvilke papirer skulle så det være? Det var virkelig en overraskelse. Ja, hvis herren vil unnskylde meg, ikke øyeblikk, jeg skal bare snakke med meg. Selvfølgelig. Nå fikk du ikke tørka flir av. Men hvor ble det han? Han tok jo med seg alle papirene våre. Rolig nå. Dette har gav dem noe å tenke på. Ja, det må jeg si. Ja, det ser ut for å være et riktig regnskap, ja. Ja, det er uten tvil. Hvordan de merket til status? Ja, det står faktisk bedre til enn man hadde turt holdt på. Storartet. Og hva venter denne Egon Olsen seg at vi skal gjøre det igjen? Han vil at vi skal danne noen selskaper, tåkeselskaper, går jeg ut ifra. Og så vil han ha aksjemajoriteten i Sten og Strøm. Oh, jasså. Ja, ja, Sten og Strøm må vi holde utenfor. Men ta det med deg av alle formalitetene, er det snill. Og ta det ordentlig pent av ham. Ja, vær sikker. Og han har også sørgt for at han skriver under på alle papirene, ikke sant? Naturligvis. Fru Madsen, kan vi skaffe med aksjebørsen, arbeidsgiverforeningen, LO og statsråden?
Ja, i denne kvelden, takk. Takk. Ja, da skulle det være alt sammen. Nei, Sten og Strøm mangler. Ja, men der må vi nok undersøke litt først. Avtalen var klar. Team Finans hovedaksjonær i Sten og Strøm. Jo, men der det ikke sant. Og avtalen var at Sten og Strøm skulle holdes utenom når Team Finans blir overtatt av EMCA. EMCA? Den europeiske multikontinentale assosiasjonen. EMCA vil ta over hele det europeiske næringsliv. Harmonisering, kaller vi det. Og når det skjer, da har de tatt over alt sammen. Alt sammen, ja, men går det an? Alt går, unge mann. Fordi, forstår de, politikerne, de er nødt til å ta hensyn til virkerne, men det behøver ikke de store multinasjonale selskapene. De behøver bare å ta hensyn til realiteter. Management, budsjettkontroll, lønnsomhet, vekk med alt som ikke gir overskudd. De klarer seg nok. Ja, det gjør jo bra ut. Og det selvfølgelig det vi burde fortelle journalister. Er det galt, da? Ikke ordet ditt må ut. Det vil bli fullstendig katastrofe. Det befolkningen må fremdeles tro at politikerne bestemmer. Ja, hva skulle de ellers tro? Nei, politiets oppgave er ikke å ta troen fra folk. Nei, vår oppgave er å trå til når vi får ordre om det. Og inntil så skjer, må vi bøye oss for kreftenes frie spill. Det det dere sier! Sten og Strøm! Jeg ikke fremme, da. Det ikke fått tro, altså. Tenk Sten og Strøm! Du, jeg synes jeg skulle bytte ut salongen helt. Ja, det kunne vi kanskje gjøre. Dikke Valborg, nå giver vi ut av den gamle skitten. Ikke sant, Egon? Jo, naturligvis. Ja, Egon har ordentlig noen. Du ringer han, Brigger. Ja, du forresten, jeg hadde tenkt meg ut og shoppe, vel ikke? Egon, kan ikke låne meg et par hundre kroner? Jo, nei, du jo en del på detaljer som må løses først. Å, ja, vel. Ja, vi må ta tid på å feire det der, Valborg. Vær så god. Sitt. Jeg skal hente plasset, Egon. Ja, men da var det kanskje dere sto om i avisen, da? Oss? Ja, det sto noe om Sten og Strøm. Hvor var jeg har den avisen her, da? Jo, her er det. Ja. De kan best statsråden skrive under alle de steder hvor jeg satt rødt kryss. Utmerket. Hva gjør jeg når politiet kommer? Det blir ikke noe problem. Politiet kommer ikke før etter at jeg har ringt fra London og sagt at jeg er vel fremme. Og da er jeg forsvunnet. Og de vet ingenting. Og her finner de ikke noe som helst, for jeg har alt sammen med meg her. Ja, det her er nærmest en formalitet. Og det klarer de fint, Alexen. Jeg stoler på den. Hansen? Å, er det Målsen? Ja? Ja? Ja, nei, det lot seg dessverre ikke å gjøre å holde Sten og Strøm utenfor. Nei. Men vi har andre glimrende aksjer. Ja, hva sier de for eksempel til Totenåsen Napoleons fyllkakefabrikk? Ikke det, nei! Hva? Nei, det dessverre umulig. Han i møte med statsråden. Ja, han flyr rett til utlandet. London, med kveldsflyet. Dette finner jeg meg ikke i. Det ikke noen alminnelig lekebørs, heller. Nå gjelder det å få vanens i regnskapet. Ja, men hvordan da, Egon? Jeg har en plan. Helmut, Egon! Bang Johansen, han i Stortinget for å få underskrevet papiren i forbindelse med EMCA. Og ja, det der multi-europeiske EMCA! Nettopp, og de papirene er så fortrolige at de må ikke komme ut for offentligheten. Bang Johansen, han skal ha det med seg til London og reise direkte fra Stortinget til Forbo. Og vi må stoppe på veien. Akkurat, ja. Vi stanser, får tak i de hemmelige papirene, og så er det vi som har overtak. Ja, det har vi da. Ja, men først så må vi ha tak i et annet kjøretøy. I stedet for denne kjære her, noe mer oppløftende.
til alle møbbetene. Nå det dansk øl her. Hvis de ikke svarer på sin, så du dansk øl. Og så vil jeg svare min stikker. Akkurat, det var det jeg sa. Ja, det da er. Hvordan er det kommet hit? Jeg kan ikke forklare det. Det er et mirakel. Vi møtes bak pipa. Litt nå, så jeg får lånt den diksen din. Hvilken diks? Den diksen din som lånte opp. Den, ja. Får ikke lånt den, du. Hvorfor ikke det? Nei, det var det bare meg som skal bruke den. Ja, du tror du kan være på to steder på samme gang, da? Nei. Nei. Ja, sånn er det. Ta den. Vær forsiktig med den, da. Hvor er segeren? Der. Hva er det for idioter? Ja, men gi meg telefonen. Takk for lånet! Helvart, hva? Adamsen? Du store min, er det den?
Men hvor i all verden? Hva? Det er det verste jeg har hørt. Tror de virkelig at det er nødvendig? Jeg har ikke særlig lyst. Ja, nå må de ta med seg om det, Hansen. Husk på hva som står på still. Den mannen må bort elimineres. Han må forsvinne og bli borte for godt. Dette kommer til å være pinlig for dem. Ja, se sagt. Den er fikset du begge om. Ja, nå er det ikke noen som er noe gærlig, vel? Nei, han Egon har ikke et overtak i nå. Ja, det er ingen som tør å lure han nå. Nei, ikke tale om. Ja, det er rett og slett for mye, vet du. Egon som har overtaket lenger. Se da, så den der er låtassen. Ja, vi må da gjøre noe. Det selvfølgelig, men hva da? Ja, vi kan ikke bare la dem ta fra oss Egon og sten og strøm og alt det. Tror du noe, Kjell? Tror du noe? Jeg har det. Vi skygger dem. Der sitter jo Egon der, jo. Hva er det tenkt å gjøre med henne? Hvorfor var det? Han kan ikke gjøre det der, men. Tenk å råta seg. Håper jeg de tar dette personlig, Olsen. Ja, som menneske har jeg jo slett ikke noe imot dem. Tvert imot. Men slik hensyn kan man jo ikke ta.
Hva skal vi gjøre? Hva gjør vi? Rolig, Kjell. Rolig nå. Jeg tror jeg har det. Ja, jeg håper virkelig forstår meg, Olsen. Ja, vi har jo selv satt dem en del inn i markedsføring og økonomi. Og når det er snakk om så mange penger som i dette tilfellet, så kan ikke vi ta hensyn til den enkelte. Ja, det vil jo rett og slett ikke lønne seg. Ikke for noen. Somlehuer! Jeg har en plan! Helmarkssegeren! Vanni Hansen, han er på vei til London med papiret, og vi må fort å sette den. Får ikke vi tak i de papirene, så går Sten og Strøm med handelen og blir overtatt av EMCA! Det må vi ikke gjøre, men jeg har lovet Valborg. Hør, det her er Egon London, det ligger jo i England, jeg vil jo slå komme dit da. Valborg skal hjelpe oss med dette spørsmålet. Men skal Valborg kunne gjøre det, ja? Valborg har jo nettopp fått seg saga-konto, ikke sant? Ja, jo, men... Jeg rekker nok i seneste dag for å komme den turen som går til London i ettermiddag, men jeg har klart ordnet det. For det er veldig viktig at vi får lov å bo på det hotellet som vi ba. Det er i orden det også. Hæ, billettene. Det er ingenting å betale, altså. Neida, det er det som er meningen med sagas feriekonto. Reis nå, betal senere. Praktisk med sånn ordning. Det skulle du begynne med på Pola, altså. Ja, men nå må du forte dem. Det har vært tiden av veien. God tur. Nå, avgjørnen. Ja. Hotel også. Ja, men hvorfor skal vi bo på den der... Metropol? Ja. Det er fordi at det er EMCA som eier hotellet, og der vil sikkert også Bang Johansen bo. For siste gang har du husket pass. Yes, sir. Yes, sir. Good evening, frøken. Her er det tre gentlemen som skal til London. Ja, det er siste liten. Nå skal jeg sjekke dere inn igjen. Sjekk på oss. Yes, ferdig service det her. Benny, da sjekk inn det engelsk, skjønner du. Ja, og så har vi et boarding pass. Ja, hvis vi leverer det, vi har passkontroll sammen med passen. Her, frøken. Men de kan bare ikke mene dette alvorlig. Dette pass skulle vært på museet for lenge siden. Hvordan det? Hva mener de? Det han mener er at de ikke kan reise på dette passet her. Det har gått ut for lenge siden. Nei, det er litt hyggelig, ja. Det er ikke så mye over tida, vel? Ikke så mye over tida. Benny, kom igjen! Vi må fort også til så store ting på spill! Thank you.
de store politiske demonstrasjonene gjerne ender opp, og i en overdimensjonert lite domfest det plass til en av politikonstablene som sitter der og har direkte linje til kommissariat. De kommer nå nedover mot Parliament Square, og her kan dere se en av de viktigste bygningene i London, nemlig The House of Parliament. Og hvis dere nå vil gjøre det som enhver engelskmann med respekt for seg selv gjør, så tar dere da og stikker klokkene, for din venn skal nemlig være helt nøyaktig. Ja, nå ikke så svært lenge til vi kommer frem til London Metropole Hotel, og jeg skal ganske kort informere dere om det som kan være av interesse for dere. Aller først når vi kommer frem, så vil dere da i resepsjonen få utlevert et nøkkelkort. Det da selvfølgelig for å prøve å hindre at uvedkommende kommer seg inn på rommene. Hva tror du det her nede?
sikkert en av toppsjefene i EMCA. Litt av kjære han har. Du skal sikkert plassere papirene på et sikkert sted til møte i år i morgen. Take it easy. I have a plan. Hva for noe? Jeg har en plan. Papirene skal ikke overleveres for i år i morgen, så vi har hele morgen laget på oss. Så i kveld så tar vi oss en tur på livet i The Swinging London. Dårlig, eller? Dårlig? Nei, nå har jeg finnet ut hvordan vi skal komme inn. Oh, bra å ta vare på sin barnslige fantasi. Yes, litt av leketøysbutikk. Ja, og så må vi se om vi fikser en båt. Ja. Thank you.
Hele meg selv. De gikk som en spillek. Selvfølgelig, herr statsråd. Ja da, det skal vi ta oss av. Jaha, ja, vi skal holde pressen løpende orientert. Og herr statsråd, da må jeg få lov å gratulere. Dette en stor dag for oss alle sammen. Hva var det? Nei, selvfølgelig ikke. Nei, det ikke et ord om det. Men min mulig nok med syv selv. Takk for det. Det umulig. Det jo katastrofen. Hva? Til Sør-Amerika? Nei, det må du ikke gjøre. Ja, men hør, jeg har jo kone og skopp med unger. Ja. Jo, jeg skal hilse dem. Adjø da, Bang Johansen. Dette hadde ikke vært tatt om det. Thank you.
I Lomstam, vi har klamset i husundersøkelse. Alle papirer skal beslag legges og bringes inn på stasjon. Ja, vel. Det jo ingen her. Jo, det ligger her. Vi må ha kommet litt overraskende på henne. Kan dette være for noe, man tror? Store verden. Dette jo... Men hvordan? Hold! Pølsen kan være her hvert øyeblikk. De fortalte meg dem. Jeg må ned på stasjonen. Hva skal jeg fortelle presen? Det så lite som overhovedet mulig. Hvis det blir vanskelig, så bare send dem ned til meg. Hvor de måtte blasmøren og slagge seg ut. Men Egon, nei, nå har det gått fem på igjen. Du må vel skjønne det, Kjell, at vi reiser jo ikke fra deg med vilje. Nå er det ikke tid til å gjøre noe mer akkurat da. Du måtte ha gått ned fart på tak i de der papirene. Og det hjelper jo veldig mye. Hvor lenge klarer du å beholde dem? Hei da, vi burde kanskje ha hatt med oss deg ned til andre halvansen, men det var liksom så lettvint å dra rett til. Like lettvint som dere reiste til London uten meg, enda jeg hadde ordnet billetten. Du har jo sagt det at jeg er lei for deg, Kjell. Og herre, skal vi være sammen, alle tre. Nei, jeg orker ikke med. Det går gærlig hver gang. Og nei, da, det blir nok bare sosialen for Valborg og meg. Valborg var Kjell ikke vært så jævla negativ, da. Og hva skal jeg si til Valborg? Og hun er kjempegravid i søsteren hennes. De tror sikkert det er min skyld alt sammen. Nei, jeg orker ikke med. Egon? Se der, se. Der er Egon. Og ja da, ulykk kommer sjelden alene. Hold opp du da, han har sikkert en plan. Jeg har ikke det, Egon. Jeg har ingen plan. Det kan du høre. Har du ikke noen plan? Nei, men det er politi. Politi? Ja, og den må vi få tak i. Hva mener du det? Dere må gå ned på politihuset. Hva? Hvem? Dere? Meg kjenner dere alt for godt. Nei, det er helt enig i statsrådet. Ja, det er totalt ubegripelig at noe slikt kan skje. Ja, det er klart. En mer pinlig situasjon. Ja, men nå er i alle fall papirene i trygg forvaring her. Ja da. Jeg har selv låst dem inn i panserbelvet her i politihuset. Ja, deres plan om å utlevere papirene som tyvegods fra utlandet. Det er jo genialt. Ja, så blir vi kvitt papirene for godt. Ja. Hva? Ja, sjefene for ENCA kommer hit i aften. Da følger vi deres plan til punkt og prikke. Takk i like måte. Ja, her er tre kopier i saken. Jeg tok en ekstra for sikkerhets skyld. Det var statsråden. Nei, altså. Han var meget fornøyd med mitt arbeid. Jeg nevnte dem også. Nå. Ja, det er to pressefolk her som venter. Hva? Pressefolk? Ja, en journalist og en fotograf. Er det så? En fotograf? Ja, det vil vi se lage et intervju med dere. Ja, det er din øvedrifter. Slipp dem inn. Hvordan var det her, Hansen? Hansen her? Det er en kollega, kanon kollega, Kjell. Vi kommer fra morgenavisen. Vil du ta plass? Takk for det, takk for det. Ja, det var altså Hermansen. Ja. H-E-R-M-A-N-S-S. E-N-S. E-N-S, ja. Karl Leopold. Karl Leopold, ja. De er ikke en landet. Førstebetjent. Ja, bare blitt så veldig kjent, mens vi holder på gader. Sånn, ja. Og etter hva jeg forstår, så var du med på Rassian mot Bangeransen. Det var jeg som hadde ansvaret for den aksjonen, ja. Ja, det la meg fortelle at du er en av de mest betydningsfulle ved huset her. Det ville kanskje være vanskelig å benekte til. Nå får du noe svært på bildene her. Det er kanskje litt dårlig lys her. Men du, vi må jo ha et sikkert bilde her, Hansen, sikkert sant? Jeg mener, dette er jo kjempeomslag. Ja, men da er det kanskje best å gå ned og ta bilder. Klimre ned, ikke helt klare her, Hansen, å gå ned, så tar jeg bildene utenfor hoveddøren, da. Ja. Det er kanskje det beste det. Det er ikke sant? Ja, se på i fingeren, kjekk om så kan det her hans ned, så kan det drakbilder. Så skal jeg komme etter, så fort jeg er ferdig. Thank you.
fått det der, vi har fått det vi trenger nå, kom og sjekk det. Takk skal du ha, Hermansen. Nå fikk de sanne på plass, disse sladreskjæringene og bokstaveiene. Nå må du holde opp på dem. Dette var for en gang skyldet Per Prisvold som skjønte hva det drengte om. Kantinoene kommer klokka 20.00. Jeg var nok litt nervøs, men Benny var kjempefin. Han så ut som en helt ekte og ordentlig journalist. Ja, det skal du komme til, tror. Her er alle opplysninger vi trenger. Dokumenten oppbevares i politiets panservel for øyeblikket, men vi skal nok få tak i dem. Jeg lurer på hvor jeg blir av Valborg. Ja, hun kommer nok. Altså, det eneste vi trenger for å få tak i kofferen og papirene, det er en pipenøkkel. Og den er kjent, ja, herre. Ja, fint. Oh, unnskyld, det er bare et telefon. Nå er det noe mer vi skal ha med oss, da. Nei, alt vi trenger, det er pipenøkkel. Ja, altså. Altså, nå vet vi at kofferen med papirene er i huset, så dem kan vi ikke få tak i. Men i kveld så arrangeres det en middag for toppsjefen i EMCA, hvor de samtidig får utlevert våre papir. Vann er godt. Hva er det du babler om, da? Vann er godt, det var Valborg som ringte. Det er like før søster hennes før. Jeg var nede på klinikken. Det kan du ikke. Dette er viktig. Viktig? Dette er vel også viktig. En familieforøkelse. Og jeg som spiller gudfar og allting. Det er det samme hver gang. Hver gang jeg kommer med en plan og den neste er i boks, så blir jeg omgitt av pappskaller og hengerlumper som stikker halen mellom beina og stikker av. Ja, nå har du tatt deg og hører det her. Jeg har jo ikke stikket, og ikke har jeg halen mellom beina heller. All right, all right. Så vi greier dette alene, da. Helt bare seg om. Ja, for du forklarer meg litt hvordan dette henger sammen. Du var kommet til Milan. Ja, i representasjonsvillaen så møtes kremen av EMCA med toppene i politikken og næringslivet, og så får de våre papir. Ja, men det er så mye politikere der, og toppfolk og sånne, så er det fullt av politi der, da. Akkurat. Både villaen og området er strengt bevokta, både av sikkerhetsfolk og terrorgruppa i politi. Det er jo helt umulig, da, tenker du på... Neida, det er så lett hvis man bare har pipenøkkelen. Pipenøkkelen? Den er kjent. Hva? Ja, ta den med seg, har de veska si. Ja, men Egon, hvordan skal vi ta forbi et helt regiment med politifolk bare ved hjelp av en pipenøkkel? Det eneste som betyr noe er å komme seg forbi usett, ikke sant? Jo, det er klart det. Ja, men derfor må vi ha tak i en tank. Tank? Ja, det er stridsvogn. En tank har alle de egenskapene vi har brukt for. Den kommer fremover. Ikke noe kan stoppe den, og ingen kan se dem som er inne. Du er genial, Egon. Det er en jordmorkoffert, jo. Naturligvis, kjent for å gjøre det du da. Dra på en jordmorkoffert, fortell deg. Fort nå. Hør du med det? Det er pipe, det er ikke noe pipe, det er klær. Nei. Hold on. Du, hva er det her? Så det er det beste jeg har sett. Du kan ha vært på prøven.
her, Johan. Ja, så må jeg gå, men de kan bare fortsette å gå gjennom de dokumentene som ble beslaglagt hos Bang Johansen. Og hvis de kunne finne denne finansreven, ville som sagt det være fint. Det ville glede statsråden. Jeg på vei ut til han nå. Efter planen skal jeg være der en kvarter på 8, så rekker kanskje også jeg kaffen og får overlevert disse dokumentene. På den måten kan det foregå diskret og uten å vekke oppmerksomhet. Thank you.
Men er det ikke Egon Olsen da? Det må jeg si. Dette hadde vi ikke ventet dem det. Nei, jeg skal innrømme det. Jeg står akkurat på farten. Jeg skal reise til utlandet. De skulle ikke ta dem litt bedre tid da. Tid? Si hva da? Og til å se på de papirene? Ja, men de er jo helt uten interesse de nå. Hva de mener? Har de ikke lest avisene? Storkapitalen har ikke bruk for folk som oss lenger. Ja, unnskyld meg, Egon, men feil med deg at du aldri har noen skikkelig plan. Begynner så fint så, og så går det rett i dass med alt sammen. Du skulle lære oss husmødre, du. Ville ende henne om ikke vi hadde plan og visste hva vi skulle ha hver gang. Det ville ende med katastrofe. Nå, for eksempel, er det fullt av politi rundt hele blokka her. Politi? Vi må stikke. Det finnes ikke noe bakvei i disse sosiale høyblokka. Det er Olsen, Egon Olsen.